Hallo og velkommen til en ny episode av Hjertesaker. I denne episoden her skal vi snakke med Alberte Bekkhus, som er leder i Rød Ungdom. Ja, jeg synes det var en kjempehyggelig samtale. Jeg synes vi vibet godt. Det er første gang vi møtes, så jeg synes det er ganske kult egentlig. Og jeg må bare si, jeg synes det er så interessant å snakke mer med unge politikere og politikere generelt, og sånn, liksom lære mer om politikken og hvordan alt det der funker, siden jeg ikke kan så veldig mye om det egentlig. Så for siste uke så var det med Ane, som er leder i Unge Venstre. Og så kommer det forresten en del nye episoder liksom hver onsdag fremover med noen andre ungdomspartiledere. Sånn som i går spilte jeg inn med Astrid i AUF, og i morgen er det Ola fra Unge Høyre og litt sånn. Så ja, det kommer mye sånn fremover, bare sånn at dere vet det, for dere som ser på eller hører på. Så ja, yeah. Men i dag er det med Alberte, Rød Ungdom, Rødt, ja. Det er egentlig bare å nyte. Så dette her er samtalen mellom meg og Alberte Bekkhus. Ok, chill. Tusen takk, Alberte, som er med meg i dag. Veldig gøy. Jeg tenker vi bare kan hoppe rett inn i hva hjertesakene dine er egentlig. Hjertesakene mine? Hjertesakene mine har endret seg mye over tid. Okay. Sånn det jeg begynte på var klima og miljø. Det var det som gjorde at jeg ble politisk engasjert. En god kombinasjon av klimaangst og behov for å gjøre noe. Ja. Tok meg inn i naturungdom, som senere tok meg inn i rødungdom, og klima følte meg hele veien. Men jeg vet ikke om det er den viktigste saken nå som det var. Klima har nå gått inn i en, for åpenbart må vi fikse klimakrisa. Det er helt selvsagt på en måte. Vi har veldig kort tid, og det er litt dårlige konsekvenser hvis ikke vi får til å gjøre noe med det. Men så har andre saker på en måte seilt opp sammen med klima da. Så for eksempel kamp mot ulikhet, litt sånn nørde rødt saker som å fikse strømpriskrisa og så videre, har liksom samlet seg der oppe sammen med klima og internasjonal solidaritet, ikke minst, som jo jeg føler er litt sånn overhengende tema. Ikke sant? Man jobber for bedre arbeidsliv, så er det også for at ikke man skal utnytte østeuropeiske arbeidere, jobbe for klima, men også, ikke bare for Norge, men også for folk som bor i øystater som kommer til å ligge under vann hvis ikke vi tar grep nå. Eller for flyktninger som er på flykt både fra Ukraina, men også andre kriger og konflikter rundt om i verden. Riktig, ja. Så det er, ja. Det er litt vanskelig å avgrense hjertesaker. Ja. Men det er i hvert fall ting som har blitt, og har vært veldig viktig for meg. Kult, men så på en måte, du ser på mye av det som det henger sammen da, på en måte. Ja. Så, ja. Det er jo litt en konsekvens av å være i Rød Ungdom, tror jeg. Jeg sier jo at jeg er sosialister, at jeg er antikapitalister, og det, politikken er på en måte ikke bare enkeltsaker. Så når jeg ser det, så henger ting veldig sammen. Jeg lever et liv hvor jeg er systemkritisk, på en måte, hvor jeg ser at vi lever i et samfunn i dag, hvor økonomien vår er basert på evig vekst, på effektivisering, og at jeg går på bekostning av klima, på bekostning av folk, på bekostning av egentlig demokrati også, vil jeg påstå. Og når man ser verden veldig helhetlig, så trenger man også helhetlige løsninger. Da. Og da er det både At i hver enkelt sak, sånn som klima, så må man tenke på en måte over hele flata, men også på sikt at jeg ønsker en annen økonomi. Jeg vil ha en økonomi som er tilpasset til klodens årlige grenser og folks behov, ikke til hva man kan tjene mest mulig penger på. Har du noen ideer til rundt det? Eller, liksom, hva er noen eksempler på det? Hvis det er mulig å spørre. Ja, altså, mitt drømmesamfunn, det er på en måte hele samfunnet litt sånn som biblioteker er i dag. Som høres veldig tært ut, men sånn, biblioteker er basert på tillit, ikke sant? Du har, altså, biblioteker der folk har kort, så de kan liksom gå inn og sjekke inn på egen hånd. Man låner bøker, og så leverer man dem tilbake, og så er det på en måte ikke penger inn i bildet, det er basert på tillit, og det er basert på en måte gi et drevne å få til behov, da. Og jeg vil at hele samfunnet skal være litt som et stort bibliotek. Det var en litt rar sammenligning, men det, jeg synes det er et bra konsept som jeg synes vi bør prøve å ta opp på flere, eller Wikipedia, ikke sant? Hvor folk gjør ting fordi at de har lyst til det. De tjener masse penger på Wikipedia. Det er dugnad. Og det funker veldig fint. Spennende. Så altså sånn, altså alt fra materialistiske ting, liksom, at det felles eier på en eller annen måte?
Og ja. Så kan folk liksom bruke litt som de trenger, eller? Ja, på en måte. Altså, sånn, det veldig vanskelig å si hvordan vil et samfunn som så radikalt annerledes enn det vi lever i se ut, da. Ja, for det liksom, det vanskelig å se for seg bare. Mm. Men konseptene, tenker jeg bør være litt sånn, ja, at mer fellesskap og mindre, på en måte, veldig sånn streng individualisme. Jeg tror jeg vil ha frihet for enkeltmennesker, ikke frihet for enkelte mennesker. Mm. Og i dag så er det på en måte, det er et par som har veldig mye frihet, fordi man har veldig mye penger, mens de færreste har den type friheten, da. Og jeg vil heller at alle skal ha mer frihet enn at noen få skal ha veldig mye på bekostning av resten. Ja, ja. Et lite eksempel på det. Er det sånn... jeg har en kompis, nylig bare startet en Facebook-gruppe, og så... det eneste formålet med den gruppen er at alle legger ut alle verktøyene de har, og så skal alt bare switches gratis. Bare sånn, jo, om noen trenger dette, hit me up, liksom. Og det er liksom ingen timesleie eller noe. Det er bare sånn, altså, jeg har den bare i skuffen uansett, liksom. Ja, ja. Så vær så god. Ja. Jo, men det er veldig det. Og det er altså sånn, hvorfor skal alle ha hver sin skruetrekker? Ok, skruetrekker er kanskje ikke det beste eksempelet. Noen ting bør vi kanskje ha en av hver, men... det er ganske mange folk, tror jeg. Altså, når jeg kommer fra Moss, det er liksom vanligere at man bor i hus, så har man kanskje en hage og sammen et eller annet skur, kanskje, hvor du har liksom redskaper, hagegreier og diverse, og så har alle de samme verktøyene og det samme utstyret, som de kanskje bruker to ganger i året. Sånn, ja. Hvorfor skal vi gjøre det? Det må jo være mulig å dele. Ja, herregud. Jeg så også en reel eller TikTok, eller et eller annet sosiale medier innhold. Altså ikke fra personvernperspektiv. Nei, ja. Vi kan komme inn på det også, men ja. Men da så jeg at det var, jeg vet ikke om du har sett det, for det gikk liksom viral. Det var en dude som skulle liksom klippe playen sin, og så hadde han kun en sånn liten sånn der... eller sånne kantklipper men det hadde tatt liksom sånn, sikkert flere dager å liksom ta hele plenen de hadde da. Men så så konen det, og så gikk konen i dusjen, og så når konen kom ut inn fra dusjen, så filmet hun ut, og da ser du at hele nabolaget har kommet med alle sine maskiner og liksom bare klipper plenen med igjen. Det er så holdsom Ja, det er nydelig. I mitt verdensyn er det også veldig mye tro på mennesket. Det er litt viktig for meg faktisk å si at jeg føler det er mange som driver med politikk, eller kanskje spesielt i klimakampen, som kan ha litt sånn negativt menneskesyn. Det er liksom, mennesker er så ødelig jord og alt det der, men jeg kjøper ikke helt det da. Jeg synes vi hele tiden får eksempler på hvor flott mennesker er, og hvor mye liksom bra man har å gi, og det er ganske grunnleggende i verdensynet mitt, egentlig det samfunnet som jeg vil ha, at det er en sånn tro på at innerst inne så er vi jo flokkdyr, og vi stiller opp på hverandre, og vi er der for hverandre, og ikke for, jeg holder på å si fellesskap fungerer, men det er sånn rødt slagord, så det blir litt rart. Men det funker da, hvis det er tilrettelagt for det. Riktig, ja. Når vi lever i et samfunn der vi hele tiden må liksom konsumere og konkurrere med hverandre, og man dermed må underby hverandre i lønn, liksom, det er sånn der race to the bottom igjen og igjen og igjen, tror jeg er dårlig for psykisk helse, men jeg tror ikke minst det er dårlig for fellesskapet da. Hvis alle naboene dine egentlig bare er liksom potensielle folk du må konkurrere med for å kunne ha et OK-liv, selvfølgelig klarer man ikke stille opp på samme måte da. Hvorfor valgte du Rødt egentlig? Jeg var litt inn på det i sted, men jeg ble aktiv naturungdom først. Det var litt fordi tanta mi hadde jobbet der på et eller annet punkt, og liksom brydde meg om natur og klima og sånn, og så var jeg aktiv der. Jeg må si da, en del av bildet, foreldrene mine er også med Rødt. Jeg kan ikke lyve. Jeg oppklarer at de var veldig... Det er kult da. De var litt streng, eller sånn. Jeg var veldig sta som barn. Så de prøvde ikke å snakke for mye om politikk, fordi de var redde for at jeg skulle bli FPU-er. Men det ble jeg ikke da. Nei. For jeg hadde sånn der aha-øyeblikk. Jeg tror det var 1. mai 2014 eller 2013. Okay. 2014. Ja, ikke så farlig. Og jeg bare... Kampen henger sammen. What? Klima? Arbeiderkamp? Feminisme, alle de tingene som jeg allerede på en måte brydde meg om, og fikk en sånn på en måte systemforståelse da. Og med en gang du ser at det er systemet som er problemet, så må man liksom melde seg inn. Følte jeg da, når jeg var 14 år, at da må jeg jo melde meg inn i et ungdomsparti som har et alternativt system. Som også ser at det er systemet som er problemet. Sånn, ja. Og ikke bare alle enkeltsakene. Og da ble det Rød Ungdom Rødt, og her har jeg egentlig hatt det bra siden. Hvorfor ikke de andre, eller sånn, GU eller SU eller, ja. Jeg tror jeg er litt tilfeldig, altså sånn, men jeg kjente en som var aktiv i Rød Ungdom, som gjorde det lettere å vite liksom at det er deg jeg skal ta kontakt med hvis jeg har lyst til å bli med. Kult. Og da ble det ære, og så tror jeg også at igjen, man er
jeg var ung, var litt radikal, var litt alternativt, da tenkte jeg også at sånn, ok, men RU er de som er lengst til lengst til venstre, det er de som er tydeligst, da er det dit jeg går, på en måte. Kult. Så gøy. Ja, synes jeg. Og så lurer på, vet du, hvorfor tror du at du har blitt valgt som leder i En god dose gruppepress. Jeg ble valgt opprinnelig i 2020. Liksom valgt samme uka som korona startet. Det var en spennende periode. Litt krevende start som leder, skal jeg innrømme. Men jeg hadde egentlig ikke tenkt til å stille som leder. Jeg vurderte å stille som nestleder. Okay. Men jeg tenkte, leder, det vet jeg ikke om jeg har i meg. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å være liksom en politiker. Jeg vet ikke om den der, på en måte, veldig sånn power, et eller annet, kjøre på. Det er noen kvaliteter som på en måte ledere skal, hvis man skal være synlig ledere, som jeg ikke var sikker på om jeg hadde eller ønsket å ha, på en måte. Men så var det en del som sa, vet du, at du bør stille, og så gjorde jeg det. Og så tror jeg at jeg stilte også på en litt annen plattform enn det man hadde hatt tidligere, kanskje. Og da ble jeg valgt. Kult. Hvordan har det vært å være leder? For hvor lenge har du vært leder nå, da? I to, nesten tre år? Nei, eller? Jo. Ja, ja, tre år snart, herregud. Ja. Wow, det har vært veldig gøy. Det har vært en bratt læringskurve, og det føler jeg fortsatt at det er. Føler at mine erfaringer som leder har vært veldig preget av at to av de snart tre årene var under pandemien. Det er veldig... Hvis man jobber med ungdomsparti og med ungdommer generelt, så er det en såpass stor del av det, er jo å møtes, ikke sant? Altså, da jeg var aktiv i Mosser og ungdom, så var vi var jo en vennegjeng. Vi hang sammen i rå ungdom, vi hang sammen på fritid. Det sosiale var en veldig stor del av det. Det politiske også, selvfølgelig. Men når man skal lede en ungdomsorganisasjon, og plutselig så er alle medlemmene, først har de 8 timer digital skole, og så skal du si, nå må dere dra på 2 timer digitalt møte. Ja. Det går jo ikke. Så det... Man blir fort lei, liksom. Man går jo fort lei, da. Så burde vi ha tenkt mer nytt enn det vi gjorde. Det klarte vi ikke. Det ble 2 år om å overleve. Jeg skal være så ærlig at det var bare, nå må vi holde... gi det vi kan gi til medlemmene, holde oss gående som organisasjon, og så får vi heller gjøre en ordentlig dugnad på andre siden. Ja. Og det vil jeg jo si at vi har gjort. Og jeg er veldig fornøyd. Nå har vi for eksempel gått... som regel så pleier man å gå ned i medlemstalen når det ikke er valgår, men vi gikk opp fra 21 til 22. Ja. Så vi er veldig fornøyd med det. Ah, nice. Jeg driver 2 frivillige organisasjoner, og korona var... eller er fremdeles litt, da. Men ja, altså frivilligheten vår sang skikkelig, og medlemstallene våre sang skikkelig, og så jeg kjenner godt til det der. Ja, og nå er det den heftige dugnaden med å få ting opp på beina. Ja, og nå, så det har jo alle masse ting å gjøre, og nå kan ikke jeg snakke på en av andre, men jeg føler at egen kapasitet er lavere enn noen det var før korona. Det var et eller annet med en pandemi, sånn, jeg vet ikke helt hva det var, men jeg føler at jeg klarte å strekke meg lenger før. Og det vet jeg ikke hva årsaken er til. Kanskje det bare er det at man var på en måte tok det litt mer rolig i 2 år. Eller hva det er. Men det kjenner jeg også litt på at den strikken går ikke like langt da. Ja, same as. Det er interessant. Jeg har bare tenkt at det er fordi jeg blir litt eldre. Det er sånn, sikkert litt mer sånn. Jeg kan være det. Ja, det tar vi ikke innover oss ennå. Du er jo vært veldig ung, og jeg er fortsatt også ganske ung. Ja, jeg er veldig ung. Ja, veldig ung, veldig ung. Nei, men jeg føler at det er noe med pandemien, ass. Og det så tror jeg helt alle. Så da både har man har veldig mye man må ta igjen, veldig mye man må gjøre. Man har lyst til å få til så sykt mye, og liksom ta igjen det tappte på en måte. Og det tror jeg alle medlemmer også, men... i hvert fall i RU da, det er ganske mange som er aktive i RU som også er aktive i naturungdom, eller i skjevungdom, eller i andre organisasjoner. Og hvis du først har tatt på deg 1 verv, så har du jo ganske fort 10 verv, på en måte. Og når alle de skal starte opp igjen, så blir det også mye da. Så jeg tror det er en del som... man må kjenne på at ikke man blir utbrent da. Og jeg vil ikke si at det har blitt selv, men jeg tror det har vært en fare for å bli det. Jeg tror det spesielt er det hvis man har gått etter 2 år med litt dårlig samvittighet, fordi man ikke har kunnet på en måte gi det man vil gi. Og så må man gjøre sykt mye, og da... den veggen kan jo være der, da. Jeg har personlig ikke hilst på den nå. Veldig glad for det. Er det noe dere jobber med sånn inni RU og sånn? Eller liksom... ja, det å unngå å bli utbrent og... jeg skjønner, hvor mye self-care er det i politikk, holdt jeg på å si? Mye mindre enn det burde være, er inntrykket mitt. Og det tror jeg handler om at hvis man er engasjert, så er man engasjert, ikke sant? Og
sett at du kommer fra et ikke så stort lokallag, så er du vant til å kanskje måtte gjøre ganske mye selv. Snakker jeg både av egen erfaring, men også på en måte erfaringer hørt av andre. Mm. Og da er det lett at man tar på seg for mye, at man tenker at hvis ikke jeg gjør det, så blir det kanskje ikke gjort. Og så sier man ja, så sier man ja, så sier man ja. Og så blir strikken tøyd, og så mister man det morsomme. Og det er jo det som kan skje, at man plutselig så er det bare jobb. Mm. Og så klarer man ikke å la være, fordi jeg tror, og det er helt uavhengig av politisk ståsted, men ingen blir jo aktiv politisk hvis ikke man brenner for det man jobber med. Fordi du virkelig tror på det, fordi du mener det er det riktige. Mm. Ikke sant? Og du kan jo ikke la være å kjempe for det du mener er riktig, fordi man er litt sliten. Så jeg tror det er mye sånn litt sånn toksik tankesett der, at folk ikke klarer å si nei, eller ikke klarer å steppe ned, eller ikke klarer å på den ene siden delegere, men på den andre siden si at nei, men det er faktisk bedre at jeg tar det litt roligere, fordi at det er bedre, altså sånn, hva er best, en aktivist som gir alt i 2 år å møte veggen, eller noen som klarer å senke skuldrene, ta vare på deg selv, og være en aktivist ut livet. Mm. Så vi har mye å gå på i politikken. Mm. Interesting. Ja, faktisk sånn burnout og self-care og mye sånn... Ja, og hvertfall man skal drive og ta inn over seg alt også. Det er sånn, ja, jeg tror det er lett å glemme at mennesker er jo ikke... Hva skal jeg si? Vi hadde jo på en måte ikke TikTok når det var evolusjon, da. Mm. Eller vi har kanskje fortsatt evolusjon, jeg er ikke så god på naturfag. Men vi har jo informasjon hele tiden. Ikke bare skal sammenligne oss selv med absolutt alle. Vi må også ta stilling til og forholde oss til alt som er kjipt som skjer. Mm. Og hvis vi skal gjøre det i tillegg til å si ja til 10 millioner ting, og aldri føle deg god nok, og liksom flink pikesyndrom og alt mulig, da... Ja... Da tar det, det blir fort mye for mange. Hva, og angående alt det da, hva føler du, ok, jeg har 2 spørsmål, du kan velge å svare på de du vil, si. Det ene er, hvordan tror du man mest effektivt kan gjøre godt arbeid, og det andre er, hva tror du er noe av det viktigste å jobbe med akkurat nå for tiden? Det kan henge sammen med hjertesaken dine, eller ikke. Det, ja. Spennende. Så det første, hvordan gjør du mest, altså best arbeid? Mm. Det kommer til å tenke om man jobber alene eller med folk, da. Men jeg har veldig stor tro på kommunikasjon alltid. Mm-hmm. Altså noe som veldig fort kanskje, sykt frustrerende når du hører, er jo dobbelt arbeid. At man liksom, man jobber med noen, så plutselig har begge gjort samme oppgaven, og så liksom, kunne det vært unngått, da. Sykt unnødvendig, men god planlegging, og at man tenker litt effektivt. Jeg tror det er veldig lett, man føler at man har store oppgaver, at man blir liksom flustered, og så blir det for mye, og så bare jobber man ikke effektivt, rett og slett, ikke sant? Mm. Man, ja. Mens hvis du har en oppgave da, sett deg ned, dele det opp i mindre, liksom steg for steg, legge en faktisk plan, så er det både gjennomførbart, og så er det mye lettere å unngå å utsette. Ikke sant? En enorm oppgave utsetter man. Men hvis det bare er, jeg må sende den første mailen, du sender jo den mailen på 2 minutter. Mm. Og det går fint. Jeg vet ikke om det var liksom det å svare på det du lurte på, men det er i hvert fall det jeg er. Når jeg skal jobbe med politikk, har jeg merket at det er det som har gjort det mulig for meg å liksom, gjøre store oppgaver, små og overkommelige, og ha god kommunikasjon med andre samtidig. Og alt ligger i planleggingen den dagen. Altså sånn, jeg gikk en god del år uten å ha en ordentlig kalender, og jeg skjønner ikke hvordan jeg gjorde det. Jeg bare hadde ting i hodet mitt. Forferdelig dårlig det. Det var veldig, veldig stressende nå. Ja. Kanskje ikke full kontroll, men sånn 70% kontroll. Og det synes jeg er mye bedre enn 20. Ja, ja. Men det viktigste jobben med den? Jeg tror den viktigste oppgaven vi har fremover, og det er ikke en politisk sak, men den viktigste oppgaven vi som samfunn har, er å holde flere tanker i hodet på en gang. Og det høres veldig sånn tæt ut, men altså i media, i offentlig samtale, så går man fra tema til tema til tema. Og noen temaer varer kanskje et par uker, andre varer kanskje bare en dag. Og det er jo på en måte riktig det, sånn, altså public discourse, eller hva det heter på norsk, det kommer ut og endrer seg, og det kommer til å bevege seg fort, og det er på en måte ikke egentlig et problem, men det blir et problem når det fører til at vi ikke klarer å på en måte opprettholde fokus flere steder. For å ta... altså 2 veldig aktuelle temaer, klima og Ukraina-krigen. De er... Den ene kan man ikke si at det er på en måte viktigere enn den andre. De må begge to fikses. Vi har en krig i bakgården vår, hvor et land har altså, aggressivt invadert nabolandet sitt, og folk er på flykt, og det er demokratifare, og det er grusomheter som skjer, selvfølgelig
i alle andre kriger er det også det, men da tok jeg Ukraina-krigen som et eksempel. Mm. Og det er helt riktig at de skal bruke kapasitet og energi på å ta imot ukrainske flyktninger, på å bistå Ukraina og så videre. Og så samtidig, så nevnte jeg jo klima, så har vi også en klimakrise. Og det at det er krig i Ukraina gjør ikke at vi kan utsette å fikse klimakrisen. Fordi klimakrisen har en, hva er det nå, 2023? Det er 7 år til vi skal ha halvert utslippene våre. Mm. Oslo var vel den eneste byen som kuttet utslippet i, var det 2021, og det var sånn 4,6%. Mm. Det lover jo ikke veldig godt. Så vi må klare å kutte utslipp, og vi må klare å gjøre begge de der tingene på en gang. Mm. Og så er det liksom kjempekritisk, ikke sant? Fordi plutselig så er det energiutfordringer, og det, verden er kompleks da. Mm. Og det må vi ta inn over oss. Og så må vi ikke gå i fella om å forenkle for mye, på en måte. Så, ja. Vi må fikse klima, det må vi bare gjøre, samtidig som vi jobber for alle de andre tingene som også skjer da. Ja. Det er små oppgaver, ingen problem. Ja, veldig. Og jeg føler det også en sånn veldig bra eksempel på hvordan vi må kunne stole på andre mennesker og liksom se det gode i mennesker også. For det eller, jeg vet ikke om det, altså, jeg er enig i at vi må holde mange tanker samtidig. I hvert fall, altså, som individ kan det være ganske utfordrende, tror jeg. Og vi trenger folk som liksom spesialiserer seg på klimakrisen og på krig og bla bla. Men at man da liksom virkelig må liksom stole på at det er andre gode mennesker som virkelig prøver å løse de andre problemene. Og så må du fokusere på det du klarer også, på en måte. Men som politiker, da føler jeg, altså det er en sånn posisjon hvor du må holde nesten alt, liksom. Du må liksom ha en mening om nesten alt, eller hvordan funker det egentlig? For altså sånn, når jeg bare skal preppe litt til podcast-episoder, eller til de forskjellige tingene jeg gjør i mitt arbeidsliv og sånn, så er det liksom, damn, det blir fort mye. Og så føler jeg kan litt om alt, men, hva tenker du? Hva tenker jeg? Først, helt enig presisering av det, at det er en, hvilken rolle man har mye å si. Ja. Er man fulltidspolitiker i et parti, eller jobber man frivillig i en miljøorganisasjon, eller er man bare et menneske som har lyst til å gjøre verden litt bedre, på en måte. Mm. Og helt enig at man må kunne ha den tilliten til andre, man må liksom kunne si at det er gode krefter der ute, og minne seg på at det er gode krefter som gjør en god jobb. Og at man kan ikke gjøre alt selv, på en måte. Mm. Og ja, der får man de aktivist burnout med en gang. Ja. Hvordan man som politiker har oversikten av temaene. Ja, har du noen gode tips? Jeg synes det er litt krevende. Det blir jo fort overflatt kunnskap, og det skal ikke jeg lyve på. Jeg synes, føler jeg går rundt med masse informasjon i hodet, men det går ikke an å ha dybdekunnskap om alt. Nei, altså det er liksom, jeg har en oversikt. Dette er liksom basic facts om de fleste tingene som jeg bør kunne ha noen basic facts om. Hvis jeg skal i en debatt, så må jeg bare sette meg ned og lese meg opp på nytt, fordi det går ikke for meg, og det sitter ikke i hodet alt sammen, rett og slett. Mm. Det jeg synes er vanskeligere, som helt er jo en sånn fintfølgende ting, er hva er det som er viktigst nå? Ja. Den synes jeg er mer krevende, fordi en ting er, ok, så jeg vet litt om asylbarn, jeg vet litt om EU, jeg vet litt om klima, jeg vet litt om arbeidsliv, altså sånn, har den oversikten der, og så blir jeg invitert til en annen debatt om et eller annet, og så skal jeg debattere det, og så har jeg tid til å sette meg det. Og det er på en måte, det er greit nok, da er det på en måte ikke meg som tar det initiativet, men en annen ting er det man skal finne ut av, ok, men hva er det, for eksempel rød ungdom å jobbe med nå? Hva er det som vil være de viktigste sakene de neste årene? Hva skal være hovedsak i valgkampen? Altså sånn, det synes jeg er mer krevende. Mm. Og ta den liksom fin følelsen på hva er det, hvor er vi må legge fokus nå? Og noen ganger er det veldig åpenbart. Altså sånn, klima for eksempel, men det er åpenbart at det er noe man må jobbe med. Mm. Når det er krig, sånn som Ukraina, så er det åpenbart at det er noe man må jobbe med og ha fokus på. Men å vite liksom hvilke, hva skal man gjøre når? Mm. Hvis det er litt vanskeligere. Mm. Og så er det, du spurte om hva man måtte jobbe med, og så er det en ting jeg kom på at jeg burde sagt der, og det mener jeg er den fattigdomskrisen som vi står overfor. Ja. Både i Norge og også i verden, at man har syk inflasjon, folk har ikke penger, og det, på den siden så er det, altså det er blodig alvor hvis folk
fri, altså sånn, hvis folk ikke kan varme opp hjemmene sine, så blir folk syke. Folk kan fryse, i hvert fall nedover Europa, hvor det er enda verre enn det er i Norge nå. Eller hvis folk ikke har råd til medisinene sine, som mange ikke har i USA, det kan bety at folk dør på grunn av fattigdomskrisa. Men også, så er både liksom veldig brutale konsekvensene det har for folk som lever i fattigdom, og for folk, og den usikkerheten gir å vite at plutselig så kanskje ikke du har noe da, en uforutsett utgift, og så er det ødelagt økonomisk, men jeg er også veldig bekymret for de konsekvensene det har for samfunnet som en helhet. Fordi det er ganske godt dokumentert at stor økonomisk ulikhet fører til mindre tillit, mer politisk forakt, mer kriminalitet. Det er utrolig skadelig for samfunn. Og når vi har store oppgaver som vi skal løse fremover, da, for vi har enorme oppgaver, så er vi helt avhengig av å ha tillit. Vi er helt avhengig av å på en måte kunne funke sammen som et samfunn, og det er jeg redd for at vi mister. For ikke å snakke om at stor ulikhet og stor usikkerhet også kan føre til at folk får mer hva skal jeg si, ekstreme holdninger. Så faren for liksom mer homofobi, kvinnehat og så videre kan også øke med at folk er i mer usikre situasjoner. Og det er å gå i helt feil retning. Wow. Skal vi se, så vi kan ikke begynne med den en ting har vært parti. Oi, det kan vi gjøre. Og teste det ut. Teste det ut. Ok, så en en positiv ting per parti, og en sånn hyggelig feedback, konstruktiv tilbakemelding. Hyggelig feedback og konstruktivt. Veldig bra, veldig bra. Sånt, ja. Det får vi til, ok. Hvor skal jeg begynne? La oss begynne nærmest oss selv, og så kan vi ta det bortover. Kult. Til høyre. Så SV. Altså, jeg er jo enig med SV med veldig mye, så jeg synes de har god klimapolitikk, og god arbeidslivspolitikk, og god flyktningpolitikk. De er helt på linje med oss. Så det synes jeg, og jeg synes SV har veldig god, bra politikk. Og så synes jeg de har også gjort det veldig bra nå i møte med regjeringen, hvor de, jeg synes de sto tydelig på kravene sine. Og det virker som at de har lært av siste gang de satt i regjeringen at ikke man liksom skal gjøre det for enhver pris, da. Så de får mange gode gjennomslag nå. En konstruktiv tilbakemelding til SV. Kunne meldt overgang til Rødt, da. Neida. Jeg synes de er flinke. Jeg har ikke så mye negativt å komme med til SV. Jeg tror vi utfyller hverandre veldig bra og utfordrer regjeringen på ulike måter som er veldig positivt. Ja, kult. MDG. Positivt. De får ikke så mye cred for det, men MDG har jo egentlig en veldig helhetlig politikk. Altså sånn, de har på en måte, i navnet sitt er det ensaksparti, men de har et klart politikk på omfordeling, på ulikhet og så videre, som jeg synes er veldig bra. Så de har den helheten, selv om ikke alle gir dem cred for det. En konstruktiv tilbakemelding. Jeg tror MDG hadde hatt godt av å gå litt inn i retorikken de bruker til tider. Altså sånn, for jeg tror de kan ha en splittende retorikk, og egentlig ikke splittende, som at, eller før valget i 2021, så synes jeg det var veldig sånn, for mot trutt og lett et rolle, punktum. Du er for oss, eller du er mot oss, på en måte. Men når det kommer til, ja, la oss ha strømprisproblematikk, da, så tror jeg de kunne hatt godt av å prøve å vise seg enda mer empatisk overfor folk, og enda mer forståelse for at sykt mange nordmenn har stått i en sykt vanskelig situasjon i ganske lang tid, da. Hvilke flere partier finnes det? Arbeiderpartiet. Og bare spørre hvis... Ja. Det, jeg kommer sikkert til å glemme noen. Arbeiderpartiet? Ja, de har jo sikkert hjertet på rett sted, da. Og så synes jeg ikke politikken deres tilsvarer hvor hjertet deres bør ligge. Neida. Konstruktiv tilbakemelding til Arbeiderpartiet. Dere er et sosialdemokratisk parti, og da har dere lov til å ha en sosialdemokratisk strømpolitikk, selv om ikke EU kommer til å bli så fornøyd hvis vi innfører makspris på strøm. Jeg hadde veldig store forhåpninger til Arbeiderpartiet, for jeg synes det virket som at de skulle til å faktisk gjøre et retningsskifte, og så skjønner jeg at når de gjør dårlige målinger, så må de prøve seg litt fram, men jeg tror de har tolket litt feil. Jeg tror Arbeiderpartiet tror at de gjør det dårlig på målingene, fordi at de ikke får nære vanlige folks tur, og ikke nok fokus på bedrifter eller et eller annet sånt. Men jeg tror at Arbeiderpartiet, grunnen til at de gjør det dårlig, er fordi at de sa... Nå er det vanlige folks tur,
uten at politikken deres var nok tilpasset til vanlige folk, for eksempel strømpriskrise, ulikhetskrise og så videre. Så jeg tror at... ja, men det er ikke det vi skal prate om nå. Senterpartiet. Det er veldig bra at noen taler bondens sak i Norge, helt åpenbart. Vi er sånn, har sånn 40% selvforsyningsgrad i Norge. Det er ikke veldig bra. Den bør opp, så flott. Og de ga masse tilbud til bondene i bondeopprøret. Det er bønnen i bondeopprøret. Oppgjøret, mener jeg. Konstruktiv tilbakemelding. Ja, de også har kanskje gitt... Noen ganger så er det bedre å ikke gi løfter. Si at man har lyst til å jobbe for å få til, om ikke si at noe kommer til å skje, i hvert fall hvis man vet at det ikke er sikkert at den ting kommer til å skje. Jeg tror mange føler seg litt snytt. Og så kan jeg huske ikke hva han heter, men jeg har en politiker som bare føler som at det er som hjertesak å være kritisk til transpersoner, og det synes jeg er litt, litt unødvendig prioriteringer av ressurser da, kanskje. Venstre. Ja, det blir, jeg synes Venstre er veldig god på personvern. Jeg tror kanskje Venstre er det partiet i Norge som er tydeligst på personvern, og det er kjempebra. Det tror jeg vi har, altså, jeg tror mange av oss har mye å lære der da, faktisk av Venstre, og de har liksom tatt den. Det tror jeg hele samfunnet har jo vært på etterskudd når det kommer til altså, big tech og Zoom og personvern. Altså, det har vært nærmest uregulert, så at Venstre er der, kjempebra. Konstruktiv tilbakemelding. Jeg synes kanskje Venstre kunne vært litt mer glad i arbeidsmiljøloven og sykepenger. Det, jeg personlig synes de har litt å gå på når det kommer til sånn rettighet til arbeidsliv og sånt da. KrF, de er jo snille og greie og bryr seg om de fattige, og det er fint. Og så synes jeg de kan sånn slutt være kristenkonservative. Nei da. De har lov til å mene hva de mener, og så kommer jeg til å være, jeg er uenig dem på abort, og jeg synes det er det virker som at de innser at ikke abortkampen er en sak de vinner så mye på, så det er bra at de ikke snakker så mye om det. Men jeg tenker man kan sette seg ned og tenke liksom, hva er viktigst? En embryo som er et par celler, eller en kvinne som lever et fullt liv. Høyre. Erna gjorde jo en god jobb på å lede oss gjennom pandemien. Det var en vanskelig situasjon. Hun virket stødig, og jeg tror bidro til å holde, hva skal jeg si, at ting føltes mer under kontroll, og det var positivt. Og så går det går bra med de rike. De trenger ikke at dere skal gråte krokodilletårer på vegne deres. FRP, det virker som at de helt genuint bryr seg om minstepensjonister og sånn, og det er veldig bra. Og så blir ikke innvandringsdebatten bedre av at vi setter opp ulike liksom, flyktninggrupper mot hverandre. Det er ikke så veldig konstruktivt, synes jeg. Wow. Yes, så det... Nice, you did it. I did it. Her, sikkert mye mer jeg kunne sagt, og, mye, og ting jeg ikke kunne sagt også. Heftig. Jeg vet veldig lite om det siste du sa, tror jeg, eller det å sitte i ulike grupper opp mot hverandre. Ja. Kan du touche litt på det? Det kan jeg gjøre. Når det kommer til hvertfall flyktningdebatter, så føler jeg at man ofte får en diskusjon om skal man ta imot folk til Norge, eller hjelpe folk der de er. Og der er det ofte høyre seg, vi må hjelpe dem der de er, ikke sant? I stedet for at folk skal flykte, legge ut på lange farlige flykter, så må man gi penger til nærområdene. Mens venstre siden ofte er, men vi må også ta imot flyktinger i Norge. Motargumentet mot å på en måte skulle ta imot mange i Norge er at du får totalt kanskje hjulpet færre for like mye penger. Motargumentet mot å hjelpe på en måte der man er at ofte så er jo folk har kanskje flyktet til Norge da, eller at det ikke er plass der man er, for eksempel i en del av de flyktingene her man har sett i Hellas og rundt Middelhavet, og liksom, det er fullt. Det hjelper ikke å gi masse penger fordi at det er ikke plass til dem, på en måte. Så åpenbart må Norge bidra. Og der synes jeg egentlig ingen er så konstruktiv som man burde være. For det synes jeg helt åpenbart at man må se fra sak til sak, da. Hvis det er en konflikt, og det er, eller si, det er plass i nærområdene, da. Ikke sant? At ikke det er proppa fullt, og det faktisk er på en måte strukturer der som gjør det mulig for flyktninger å være der. Hvis det er sånn man hjelper flest folk, selvfølgelig skal man hjelpe folk der de er. Samtidig som at Norge åpenbart har et ansvar for å ta imot flyktninger.
Og mange av de flyktningene vi tar imot jo også kvoteflyktninger, ikke sant? Folk som, ja, det ikke på en måte de som setter seg på, det klarte jeg ikke formulere. Så det siste kan vi ta bort. Men åpenbart må vi også ta imot flyktninger. Vi må hjelpe folk der det er. Og vi må ta imot folk, folk som allerede på flykt, folk som, altså, som kommer til Norge og søker om altså, med flyktningsstatus. Det er helt åpenbart. Vi er nødt til å gjøre begge deler på en gang. Mm. Og det er ganske frustrerende å være i debatter. Og mitt standpunkt er, vi må gjøre det som på en måte, vi må både ta imot og bidra der man er, og se fra sak til sak. Og så får man, kan man fort få litt skyllebøtte fra høyresiden, FRP kanskje spesifikt, om at dette er bare liksom symbolpolitikk. Skal vi ta imot så mange, eller skal vi hjelpe så sykt mange flere, som at ikke vi også kan se nyanser, da, på en måte. Eller det beste eksempelet som jeg opplevde på å sette flyktinggrupper opp mot hverandre, var da Ukraina-krigen brøt ut, og det vel ble foreslått, hvis jeg husker riktig, så det kan dobbeltsjekkes, at det ble foreslått at vi skulle ta imot ukrainske flyktinger på bekostning av flyktinger fra andre steder i verden. Mm. Og for meg er det sånn, det går jo ikke. Vi kan ikke si at de flyktingene her har vært mer enn de flyktingene, for det er på en måte det man sier. Mm. Åpenbart skal vi ta imot ukrainske flyktinger, og åpenbart skal vi ta imot flyktinger fra andre deler av verden, og kvoteflyktinger som vi allerede har forpliktet oss til å ta imot. Det blir ikke noe bedre av å si, å drive og sette grupper opp mot hverandre, og det blir ikke noe bedre av å implisere at motparten din politisk ikke kan se nyanser. Mm. Wow, ok, takk. Ingen problem. Gleder litt mer om deg. Litt sånne lover og regler greier, om du har noen lover du gjerne vil innføre, eller noen du vil fjerne. Jeg tenkte litt på det. Og jeg har tenkt overraskende lite på det før, og det er litt merkelig, for jeg har rett med politikk i snart 10 år. Men, ok. Jeg synes velferd skal være profittfri. Og det er sånn typisk rødtsak, men jeg mener at man ikke skal leke butikk med velferd. Jeg mener at har du barn... Altså, du har sett det siste halvåret, hvor mange liksom barnehagekjedeeiere som har flyttet til andre land for å slippe å skatte og så videre. Kommersiell... altså privat kommersiell velferd, får jo veldig mye offentlig støtte og subsidiering, men så kan de likevel ta ut penger av det i sin måte, personlig lomme. Det synes jeg blir feil. Pengene som vi har betalt som skattbetalere, mener jeg skal gå på et uavkortet til velferden. Sånn. De skal ikke ende opp i et eller annet skatteparadis eller i lommene til en eier av en barnehagekjede. Så for meg er det nesten helt åpenbart at velferd må bli profittfri. Litt dumt spørsmål. Ja. Eller, hva mener du med velferd da? Ja, velferd. Ingen dumme spørsmål, det finnes ikke. Med velferd, da snakker jeg om barnehager, sykehjem, sykehus, altså alt, på en måte, alt det man får, håper jeg, det offentlige, fra man blir født til man dør, på en måte. Der har man gjerne det offentlige har et tilbud, ikke sant? Mm. Barnehager, skoler, sykehus, sykehjem og så videre. Riktig. Og så har man også private på en del av dem. Og når jeg sier privat, så skiller jeg mellom to typer. Da skiller jeg mellom kommersiell og ideell. Og forskjellen, la oss si Steiner-skolen, det er en ideell privatskole. Steiner barnehager er ideelle. Er det det? Ja, jeg tror det er det i hvert fall. Okay, de ideelle tar ikke ut profitt, på en måte. Da går pengene går til driften og blir i driften. Mens kommersielle, det drives med profittmotiv, altså tjener pengemotiv. Så både at man på en måte ekspanderer og vekst og sånn, men altså, det drives på en måte som et annet selskap da. Jeg skjønner, ja. Men også at det da tas ut profitt til eierne, for eksempel. Ja, ja. Og jeg mener at man skal ikke... Det er ganske stor forskjell på å drive en butikk og drive en barnehage. Og jeg synes på en måte ikke de bør drives på samme måte. Og jeg kommer jo personlig fra Moss, veldig glad i Moss. Der var det en sak for et par år tilbake. Det er noe som heter Skogata Bo og Service Center, som er sånn eldre enn basically. Oldemoren min er der nå, men jeg tror ikke hun var der da det her skjedde, det husker jeg ikke helt. Det ble før drevet av Norlandia, som er et sånn kommersielt selskap da, som driver blant annet eldrehjem. Og siden Norlandia var kommersielt, drives med mål om å tjene penger, gjøre ting så billig som mulig, da blir det fort at man er litt underbannet, det er litt for få på jobb, det er litt for lite tid per pasient, fordi det er åpenbart det de eierne tjener mest på, er å ha få på jobb og liksom så effektivt som mulig. Og da var det en sak der det ble funnet en mann som hadde altså, sår på føttene, larver i de sårene. Oi, og det er jo helt uholdbart, og det tror jeg virkelig ikke hadde skjedd hvis man ikke hadde hatt profitt som mål.
Fordi hvis man driver ting etter hva er best for brukerne, eller hva er best for barnehagebarna, hva er best for pasientene, hva er best, altså sånn, det er det som er til grunn, ikke hva tjener man penger på, da tar man seg jo tiden da, til å, og tar seg på en måte råd til å sette deres behov først, i stedet for at det hele tatt skal være effektivisering, hvordan tjener mest mulig penger. Mm. Så jeg synes, ja, profittfri velferd, det må bli, det er en lov jeg ville fått til da. Ja. Kanskje jeg raskt her? Ja, se på. For jeg leser faktisk i går, og det var sykt trist, men bare sånn angående sånn eldreomsorg og sånn, så var det, det var NRK som hadde sånn skjult kamera hjemme hos en gammel dame som får sånn hjemmesykepleie da. Ja, ikke sant. Og så hadde de da sett at, ja, at bare hun fikk absolutt ikke den hjelpen hun trengte da. Og så delte de et klipp hvor hun... altså, jeg tror hun er 90 år liksom, veldig gammel, og hukommelsen begynner å liksom svikte veldig da, og så er jeg ikke helt sikker på sted og tid og de greiene, og så har du en sykepleier kommet hjem til henne, og så har hun spurt sånn, hva er klokken, og så sa hun sånn, klokken er 8:50, men så får hun en telefon, altså sykepleieren, eller han eller hun eller henne, litt usikker, og så spør hun gamle damen igjen på nytt da, sånn, om morgenen eller kveld. Og så får hun svar, fordi sykepleiere er i telefon, og fikk ikke med seg spørsmålet. Og så ser du på skjult kamera at hun gamle damen bare sitter oppe hele den natten og tror at det er morgenen, venter på at hun skal komme opp, liksom. Å, det er det verste jeg har hørt. Det er faktisk helt grusomt. Å, det er sånn som kan få meg til å begynne å grine, altså. Det skal jeg ikke gjøre nå, men det, ja, sånn det, er så vilt. Men det må sies da at jeg er veldig kritisk til kommersiell drift, for setter man pengene først, så vil det gå på bekostning av noe. Men hvis jeg kunne endre på lover og regler og hvordan vi gjør ting, så må man jo også se på det offentlige. Fordi det er ikke godt nok. Hele systemet i Norge i dag er ikke godt nok i det hele tatt. Det er, eller oppvekst også. Det er ikke bare liksom inn på sykehusen og i barnehagen og skolen også. Det er for få folk på jobb. Folk får ikke liksom de hele faste stillingene. Hjemmesykepleien som brukte som eksempel, det er virkelig en kamp mot klokka, ikke sant? At man skal komme seg innom så og så mange pasienter på så og så kort tid, de må komme deg fra den og den. Og det er på en måte ikke, kanskje ikke helt rom for den menneskeligheten. Og nå vet jeg at regjeringen nå skal jobbe med å innføre en tillitsreform, sånn at det blir mindre liksom, papirmøll og mindre kaos, men det, vi må se på hvordan vi gjør ting i det offentlige også. Fordi, i hvert fall med helseforetaksmodellen som vi har nå, som er at måte, hele systemet er delt opp i ulike geografiske områder da, som drives som på en måte foretak, så det så drives litt etter sånn sparepengermodell. Som i, på en måte på papiret så gir det mening, men i praksis du kan ikke på en måte spare penger på å gi folk tilbudene som du trenger, og da får man sånne situasjoner. Og det er så synd at man mister det. Altså du kommer aldri til å tjene penger på helsevesenet, men vi trenger et godt helsevesen likevel, på en måte, og da må vi kanskje bare bruke de pengene det tar. Og så betyr det kanskje at de må ha flere på jobb, at de må ha mer tid, og at det betyr at ja, det kan ikke være en kamp mot klokka da, for da får man sånne situasjoner med hvor gamle damer som satt og ventet hele natten på at det skulle bli morgen. Det er jo helt, å, det er sånn hjerteskjærende liksom, det er så mye som ikke er riktig da, det er så mye som bare, man må snu litt opp ned på, tror jeg. Men da er det viktig at vi har sånne ildsjeler som deg også, som liksom prøver å jobbe hardt for å liksom bedre samfunnet. Prøver hvertfall. Ja. Ja, det er det beste man kan gjøre. Det er veldig sant. Veldig sant. Det er kamp mot kapitalisme og kamp mot dårlig samvittighet. Det er liksom de to. Ja, men faktisk. Det, jeg tror det holder menneskeheten tilbake veldig. Liksom. Ja, men 100%. Altså, det her er litt fra politikken, litt mer opp på det personlige. Ja. Det var en periode hvor jeg hadde mye dårlig samvittighet, så jeg følte at jeg ikke klarte å prestere nok. Jeg følte at det var ikke godt nok, og så endte jeg opp i en sånn sirkel hvor jeg følte at når jeg ikke gjør en god nok jobb, så er ikke det fordi at jeg faktisk har gjort mitt beste. Det er fordi at jeg er liksom lat, eller jeg er bare et eller annet, whatever. Altså sånn, det er noe i meg da, at jeg er ikke bra nok eller god nok, eller jeg bare står ikke nok på. Og så måtte jeg på en måte sette meg ned en dag og bare se meg litt i speil og tenke meg, hva er det jeg driver med nå? For sannheten er at vi gir jo alle det vi kan. Og så hadde jeg hatt et par uker der som ikke hadde vært så jævla bra,
Det var rett og slett det at jeg har det ikke super. Hvis man ikke har det, hvis ikke du har det 100% da. Du gir fortsatt 100%, men da har 100% din kanskje 60%, kanskje 70%. Og så skal man gå rundt og ha dårlig samvittighet for at man faktisk gjør sitt ytterste. Bare for at man alltid bør kunne gjøre noe mer. Det er ikke sånn det, sånn det er å være menneske. Livet går jo i bølgedaler og opp og ned, og det er veldig bra. Det har vært utrolig kjedelig hvis det bare gikk liksom. Gikk igjen bortover. Men det blir man, da øler man jo hvert. For du klarer ikke å være motivert hvis du har dårlig samvittighet. Du klarer ikke å være stolt av deg selv, som er kjempeviktig, å kunne klappe seg selv litt på skulderen. Det går jo ikke hvis du bare skal se på ja, men her og der og der kunne jeg vært bedre. Så det... Nei, vi må bli litt bedre til å svare på oss selv. Så litt mindre dårlig samvittighet, og litt mer klapp på skuldra, og litt mer selvskryt. Jeg veldig fan av selvskryt. Jeg tror man må bare kjøre på alt for å kunne ha det bra med seg selv, for da gjør man en så sykt bedre jobb. Nice. Så bra. Hvis du gir deg selv selvskryt, hva tenker du på da? Hvis du skal ta en liten glaske. Oi, selvskryt. Jeg synes at jeg har blitt veldig god til å være i debatter. Sammenlignet med nice. Før så hadde jeg alltid dårlig snitt etterpå. Jeg tenkte alltid at jeg burde si det, jeg burde sagt dette, jeg burde gjort dette, jeg burde... Men nå har jeg både sluttet å si det til meg selv, fordi gjort er gjort, på en måte. Jeg burde sagt det, ok, men jeg sa det ikke. Hvorfor skal jeg stresse med det? Men at jeg så har lært meg å på en måte, snakke litt roligere, samle meg litt, veldig bra. Men jeg synes også jeg har blitt bedre på å avklare forventningene mine overfor folk, som er veldig bra. Tidligere så tror jeg at jeg har vært... Hatt fort for å hva skal jeg si, ikke klar. Enda opp med å ta på meg mer enn det jeg bør, for jeg ikke har vært tydelig nok til å kommunisere til andre hva jeg trenger at de gjør, og hva jeg kan gjøre, og hvordan vi skal funke sammen. Og da har jeg både blitt sliten, og andre folk har på en måte ikke... Det er litt dårlig gjort også, ikke sant? Hvis jeg ikke tør å si til deg, jeg forventer at du gjør dette, så er det også på en måte en slags mistillit fra meg til deg, fordi da får ikke du muligheten til å vise... Altså, og gjør den jobben da som jeg forventer at du gjør egentlig. Så det ja, det mye forskjellig og så er det generelt da sånn. Hvis jeg synes det var vanskelig å stå opp en dag og så sto jeg opp for det vet du hva, jeg skryter av meg selv for det vet du hva, det var en kamp mot alarmen i dag men jeg vant jeg vant mot slumreknappen nice det, ja, man må ta det seierne man får ah, så gøy, kult ok, og så kan vi bevege oss på ta dette ut til samfunnet, til politikken og sånn, så hvordan må det bedre mental helse, psykisk helse og litt sånn, jeg vet ikke, har noe, hva tenker du er viktig for det nå for tiden liksom, eller hvordan kan vi hjelpe samfunnet? Hvordan kan vi hjelpe samfunnet bedre psykisk helse? Sykt små spørsmål. Ja, jeg nå. jeg tror at her også så må vi se på strukturer. Jeg føler at psykisk helsediskusjoner har blitt veldig sånn individfokusert. Det er veldig sånn jeg har det sånn, jeg må gjøre dette, at man så glemmer hvilken kontekst vi lever i. Fattigdom er helt sykt knyttet opp med dårlig psykisk helse. Veldig. Og det snakker man ikke om så mye, opplever jeg. Eller at vi lever i et konkurransesamfunn der først er det på en måte konkurranse på de beste karakterene, konkurranse kommer inn på de beste studiene, konkurranse om jobbene, at det hele tiden er et sånt press og et jag, ikke sant, på det neste at ikke det er liksom lov å være fornøyd med der man er i livet selvfølgelig er det dårlig for psykisk helse at vi hele tiden blir satt opp mot hverandre selvfølgelig er det dårlig for psykisk helse at vi har sosiale medierapper som tjener helt sykt mye penger på å gjøre oss avhengig av å se andre folk leve bedre liv enn det vi gjør selvfølgelig er det dårlig for psykisk helse eller kosmetikkbransjen, kosmetisk kirurgibransjen som tjener masse penger på å selge inn usikkerheter. Selvfølgelig er det dårlig for psykisk helse. Altså, vi lever i et samfunn som med et skjønnhetstyranni, der vi aldri skal være bra nok, og alltid vil bruke penger på en ny krem eller en ny behandling. Og vi lever i et konkurransesamfunn, et kapitalistisk konkurransesamfunn, der vi i stedet for å gå sammen i fellesskap blir satt opp mot hverandre. Og nå er vi også i et samfunn hvor det er høy fattigdom og høy økonomisk usikkerhet som også er forbundet med dårlig psykisk helse, så åpenbart så er psykisk helse en på en måte individuell ting. Det er klart at det er, man må jobbe med seg selv, og en del tilfeller så er jo løsninger, ja, det er rett medisiner, og det er å gå til psykolog. Men jeg tror at skal vi ta på en måte psykisk helseproblemene ved rota, for jeg opplever at det er, det er ikke bare liksom enkeltfolk, det er på en måte hele samfunnet har litt dårlig psykisk helse for tida. Da må vi også se på de strukturerne der. Da må vi tenke at ok, men kanskje det er også noe galt med samfunnet.
at vi lever i et samfunn som gjør oss syke. Og da, da er det ikke bare individuelt vi må fikse problemene på. Da. Det må vi fikse på et samfunnsplan. Så det var liksom overordnet ideologiske psykisk helse. Men det er også sånn selvfølgelig rent konkret. Altså, jeg tror samfunnet hadde hatt bedre psykisk helse hvis vi ikke hadde hatt fraværsgrensa, på en måte. Høyre foreslår gang på gang å innføre karakterer liksom på, fra med barneskolen og sånn. Forferdelig dårlig idé. Barn nå begynner på skolen når de er... Jeg var 5 år da jeg begynte på skolen, ikke sant? Fordi jeg fylte 6 litt, så jeg fylte av bursdag sent på året. Så barn begynner på skolen når de er 5 år gamle, og så har vi fått masse flere skoletimer i løpet av de første skoleårene. Altså sånn, selvfølgelig er ikke det bra på psykisk helse det heller, på en måte. Og selvfølgelig er det et enormt problem at landet over som møter elever en stengt dør hos helsesykepleieren, eller at det tar liksom hvor lang tid fram man får ber om hjelp til man får hjelp i altså, psykisk helsevesen. Det er masse, masse ting som gjøres der da. Masse konkret, politisk, masse tiltak, men også det strukturelle. Tenker jeg. Bra. Takk. Ok, jeg lurer på, har du noen tanker rundt gruvedrift på havbunnen, eller veganisme, eller begge? Jeg har meninger om begge. Ok. Kjør på. Ok, gruvedrift på havbunnen, start med den. Jeg synes den er litt vanskelig, fordi jeg er veldig, veldig fan av føre-var-prinsippet. Det tenker jeg må ligge til grunn for absolutt alle utbygginger, alle inngrep, alt man gjør naturmessig. Og når det kommer til spesielt gruvedrift på havbunnen, det er et ganske, inntrykk mitt er at det er et ganske nytt konsept. Vi vet ikke helt, altså, ja, det er snakk om antageligvis en god del mineraler, men vi vet jo ikke hvor mye det vil forstyrre dyra på havbunnen, og så videre. Samtidig så er jeg industripositiv, og jeg er ikke, altså, jeg er for eksempel veldig mot, la oss ta Førdefjorden som eksempel, jeg er veldig mot at de skal dumpe gruveslam i fjorden, men jeg er ikke mot at de skal ha en gruve. Altså, hvis man gjør det på en måte som ikke har så mye inngrep i naturen, så tenker jeg, ok, mineraler er i seg selv ikke et problem å ta ut. Så når det kommer til gruvedrift på havbunnen, så er jeg på en sånn, jeg klarer ikke å si et absolutt nei. Men jeg kan ikke si et ubetinget ja heller. Og nå er det jo litt planer for det. Inntrykket mitt er at der har det ikke vært nok undersøkelser i forkant. Så for meg, vi kan godt ha undersøkelser om konsekvensene av det, på en måte. Og hvis de undersøkene viser seg at det er få til ingen negative konsekvenser, så kan det være forgrudet på havbunnen. Men jeg kan ikke bare si, yes, kjør på. Fordi vi står i en naturkrise i tillegg til en klimakrise, og det er veldig... Det er nok økosystemer som står i fare allerede, på en måte, om ikke vi skal begynne å rote til med enda flere. Veganisme. Jeg er personlig ikke veganer. Jeg var vegetarianer et par år, og så var det litt diverse greier som gjør at det ikke er det nå. Jeg tenker at det er på en måte ikke min rolle å mene for min folks kosthold, men det er litt det også, på en måte. Fordi åpenbart trenger vi et kosthold som er bra for klima, og bra for dyr, og bra for mennesker, på en måte. Ikke sant? Det har både folkehelse og fremtiden vår. Det er ganske viktige temaer, da. Så jeg tenker at det viktigste vi gjør er å få ned kjøttforbruket. På en måte. Det tror jeg er number one, og det handler om klima. Og da, for meg er ikke det en fuck you norske bønder, dere skal ikke produsere kjøtt mer. Men liksom vi må få ned forbruket av kjøtt. Det er det viktigste. Og hvis vi for eksempel reduserer mengden import, da, og har høyere standard for norsk kjøtt, kanskje det er en løsning, sant? For da, man spiser kanskje mindre kjøtt, men tjener mer kvalitetskjøtt. Nå vet ikke jeg om du er veganer, det er sikkert litt kynisk å høre på meg sitte og prate en sånn kjøtt. Men jeg tror det viktigste er å få ned kjøttforbruk, og at man må kommunisere det på en måte som ikke fremmedgjør. På en måte. For jeg tror et par folk blir jo veldig sånn, nei, skal du ta frem av biffen min nå? Ja, ja. På en måte. Og da kommer ikke folk til å spise mindre kjøtt. Men jeg tenker veganisme, jeg moralsk sett er veldig for det, selv om jeg på en måte i praksis ikke utøver det. Og så tror jeg det er litt sånn, jeg føler det er litt sånn som zero waste, ikke sant? Åpenbart, vi må redusere avfallet. Det er veldig bra at noen folk gjør zero waste 100%. Og hvis noen gjør det, så er det kjempefint. Hvis det da i tillegg veldig mange gjør zero waste uperfekt, da er vi inne på noe bra. Jeg føler det er det samme. Det er veldig bra at noen folk er veganere, og sikkert på en måte jo flere bedre. Og så er det i tillegg bra om det store flertallet kanskje ikke blir veganere, men kutter ned på forbruket. Og tenker, hvor er det maten min kommer fra? Hvilke utslipp har den? Er den forbundet med mer eller mindre lidelse? Hvordan kan jeg på en måte ha et så etisk kosthold som mulig? Så, nei, folk må spise
holdt på å si hva de vil, og så tenker jeg at min rolle som politiker er å tilrettelegge for at den maten man spiser er så etisk og klimavennlig som mulig. Mm. Og at man samtidig opprettholder norsk landbruk. Mm. Spennende, ja. Takk. Ja, har du noen kritiske spørsmål? Nei, egentlig ikke. Ja. Men ja, jeg er veganer, men jeg husker rett før jeg ble det, så var jeg skikkelig sånn, jeg kommer aldri til å bli veganer, liksom. Men så bare lærte jeg mer og mer. Jeg har også levd helt zero waste, faktisk. Men jeg må si det er mye lettere å være veganer enn å leve helt zero waste, faktisk. Det, å leve helt zero waste er crazy. Så stor respekt til de som... Klarer det, liksom. Virkelig, virkelig. Nei, jeg vurderte å bli veganer et par ganger, og så har det bare aldri helt godt, og så har det vært liksom sånn. Jeg tror de fleste som lever i et samfunn her har på et eller annet punkt hatt problemer med kropp og mat og sånn, og da tenkte jeg, vet du hva, kanskje jeg ikke skal ha et veldig strengt kosthold. Det er liksom en god idé. Og heller fokusere på at den maten jeg spiser mye kjøtt, blir det ikke uansett, fordi jeg har ikke så mye penger. Men, nei, vet du hva, jeg synes det er flott at folk er veganere. Sykt cred til det. Og så må man bare få til å få det. Og det her er litt sånn sidespor. Ja, så, kult. Sorry for deg. Det er det bra. Jeg synes moren min hadde et litt godt, eller litt interessant take når det kom til på en måte redusert kjøttforbruk og så videre. Mm-hmm. Og igjen, der er moren min som også er med rødt, så det er liksom fra et litt sånn venstreside systemkritisk perspektiv. Mm-hmm. For da var det en diskusjon som gikk, hvor det var noen som var veldig sånn, folk må spise mindre kjøtt, de må spise mindre kjøtt, og det på en måte helt enig. Det må vi gjøre. Det er åpenbart at det er alt for mye kjøttkonsum i verden, i hvert fall av rødt kjøtt, liksom, for at både folkehelse og klimaperspektiv. Og moren min sitt take var at sånn, ja, vi må jo det, men folk i dag har allerede veldig lite kontroll over hverdagen sin. Ikke sant? Så de fleste av oss er gjeldsslaver, om det er huslån eller studielån. Mm. Vi er lønnsslaver, altså, bruker jeg å slave litt lett opp der, men sånn, vi må gå til en jobb, og der er vi så lenge, og så må vi reise til og fra den. Så det er veldig mye av hverdagen vår som vi ikke har kontroll over. Mm. På en måte. Og da kan det for en del folk oppleves veldig provoserende om man i tillegg skal føle at man på en måte mister kontroll over hva man spiser. Sånn, i utgangspunktet så har du 8 timer av dagen din du ikke bestemmer over, og så kanskje en time med reise, så 9 timer av dagen din du ikke bestemmer over, så skal du sove en del timer, og så er det liksom veldig mye som er satt opp for deg, og du er ikke økonomisk fri, du er ikke sosialt fri, det er ganske mye, mye sånt, og så i tillegg så skal du ikke være fri til å spise hva du vil. Mm. Og det tror jeg kan fremmedgjøre. Mm. Og den ser jeg, og det er derfor jeg tenker at når man skal få til et lavere kjøttkonsum, som er igjen, noe vi må få til på en måte, så man tenker litt, hvordan går vi frem der? Der opplever jeg at det er mange som ikke er så veldig konstruktive i debatten, men det er på begge sider, på en måte. At når det kommer til å spise vegansk, så kan ikke det, eller spise mindre kjøtt, man kan ikke gjøre det på en fy deg, det spiser dyrprodukter måte. Man må gjøre det på en her er sykt gode veggisalternativer. Eller sånn påpeke hvor mye mat som er vegetarisk, og det synes jeg er helt vildt. Yeah. Folk som er sånn, åh, jeg kan ikke spise middag uten å spise kjøtt, og så er det sånn, men har du spist tomatsuppe før? Har du hatt det til middag? Var det masse kjøtt i tomatsuppene, liksom? Det er jo, altså sånn, veldig mye mat vi spiser er jo i utgangspunktet vegetarisk eller vegansk, på en måte. Sånn heller det lett tilgjengelig, jeg guess. Ser den. Og faktisk, jeg synes det var veldig interessant at du nevnte det, for, for etter å bli veganer, så føler jeg faktisk at jeg har den friheten til å velge nøyaktig hva jeg vil spise, men at samfunnet ikke er tilrettelagt for det, da. Jeg ble vel veganer først på en måte på klima og sånn, men så har på en måte blitt det igjen, tror jeg, for jeg på grunn av det etiske. Og da føler jeg at det er ofte sånn at det er nesten, det er nesten alltid noe animalske ingredienser liksom, i produkter. Da. Og da føler jeg at jeg på en måte blir pushet til å måtte velge det nesten. Eller hvis jeg virkelig liksom vil være fri og bare ikke spise dyr, så kan det være veldig vanskelig. Men heldigvis, så nå er det sykt mye lettere. Og her på Løkka, dritlett, liksom. Oh my god, det er helt living sykt. Living that stereotype life. Ja, veldig. Neida, men jeg ser det. Jeg synes det er veldig interessant å si der, at det er sånn, på den ene siden så føler folk at man blir tvunget å spise en type mat, eller at man blir liksom fratatt friheten sin til å velge å spise kjøtt. Men på den andre siden, som du sier da, du som veganer er sånn, men hvor er min valgfrihet? På en måte. Det er den også. Ja, ah. Det er spennende. Wow. Ja, vi ser. Det er dyrlig. Ja. Ok, hva,
ja, nå blir det litt sånn saksfokusert da, men samtidig så alt henger sammen, så jeg kan gjerne trekke det ut til der det henger sammen og sånn også. Men hva føler du nå, eller tror du nå er noen av de beste måtene å løse klima- og naturkrisen på? Ja, igjen, bare sånn lite spørsmål. Ok, la oss starte med naturkrisen. Ja. Og vi tar det sånn lokalt eller nasjonalt. Internasjonalt, det er litt stort. Eller sånn, åpenbart Norge må støtte tiltak mot å avskoge regnskogen og bidra til at vi har natur i verden. Men så spesifikt i Norge da, noe jeg synes er helt vilt, er når jeg lærte for en stund tilbake at i Norge, vi har ikke, eller har ikke hatt en fullstendig oversikt over for eksempel områder som har blitt gjort om til sånne hytteområder. Altså, det har på en måte vært gjort i, hvis jeg har forstått det riktig, i hver kommune, i hvert fall har ikke vært det på en nasjonal oversikt, ikke sant? Og så plutselig så er det masse natur som har blitt bygd og gjort om til hyttefelt. Og vi vet ikke hvor mye. Nei. Så en nasjonal oversikt over naturtap, på en måte, eller sånn at man har en ikke bare kommune til kommune eller fylke til fylke oversikt, men en nasjonal oversikt over hvordan er status, hvor mye uberørt natur er det vi har igjen, hvor mye liksom, og at det må være med, eller tiltak som at skal man bygge, skal man gjøre noe da, som vil føre til litt nedbygging av natur, så må man ha kompenserende tiltak. Det mener jeg er kjempeviktig. Og så mye her handler jo bare om reguleringer, ikke sant? Det er liksom, for å få lov til å ødelegge så mye natur, så må det plante så mange trær. Okay. En forenkling selvfølgelig, men der er det jo bare å ha litt strengere regler, fordi vi har vært veldig avslappet på det, av inntrykket mitt, og tatt det liksom, eller la oss ta vindkraftdebatten da. Jeg er mer liberalt vindkraft enn det rødt er. Jeg tror sånn, jeg er ikke konsekvent imot hverken havvind eller vindkraft på land, men åpenbart har det jo ikke vært en veldig grundig jobb i forkant. På en måte det har både vært liksom utlandske interesser og eiere, og så har man plutselig bygd vindmøller i det som kanskje kan være ganske sårbar natur, eller ikke minst på samiske områder som truer urfolkslevekår, og så videre og så videre. Sånn, jo, man har strengere regler og grundigere prosesser før man får lov til å bygge natur, og sette liksom noen mål, ikke sant? For eksempel, jeg synes vi bør ha en nullvisjon for å bygge ned matjord. Hvorfor skal vi bygge ned matjord? Helt, altså sånn, vi går en mer matusikker fremtid i møte. Åpenbart, så må den liksom, matjorda ikke bli lagt til motorveier. Eller lager, eller hva enn. Å øke selvforsyning, det hjelper jeg, det er i hvert fall ikke. Det hadde vært veldig nice. Det er også bare for klima igjen, ikke sant? At ikke man må frakte masse mat med hvert land. Vel, det er sånn solidaritetsperspektiv, at hvis Norge ikke er selvforsynt, så må vi åpenbart kjøpe masse ting. Og så er det kanskje andre land som har mer behov for de varene som vi i stedet for på en måte kjøper. Mens med litt strengere politikk, med høyere selvforsyning, så på en måte, det er noe solidaritet inni der også da. Og andre spørsmål, det var... Hva var det det var igjen? Klimakrisen, altså naturkrisen og klimakrisen. Ja, det henger sammen. Ja. Veldig. Jeg vil snakke litt om det systemiske først. Og det, der er på en måte ikke konkrete løsninger, men på et eller annet punkt så må vi slutte med å ha evig økonomisk vekst. Det går ikke an. Vi har en jord med begrensede ressurser, og så skal vi bare produsere, konsumere. Altså sånn, det er ikke bærekraftig. Det mattesyke går ikke opp på en måte. Vi har ikke uendelig med ressurser, da kan vi heller ikke late som at vi gjør det. Earth Overshoot Day kommer jo tidligere hvert år. I Norge er det en sånn i april. Det er helt, altså, vi bruker 4 måneder av året, og så har vi brukt opp ressursene våre for det året. Vi lever på lang tid, kjempeskummelt. Så på et eller annet punkt så må vi bare si at nok er nok. Og en ting er, det er ganske mange land i verden som trenger økonomisk vekst. Norge er kanskje ikke blant dem. Vi trenger kanskje ikke ha evig forbruk. Og da mener jeg at det er systemet som er problemet. At det er på grunn av kapitalismen. At det er pengene som legger føringer da. Ikke hva vi har behov for, men hva man kan tjene penger på, er det som vi blir med. Men jeg mener at åpenbart trenger verden å skifte når det kommer til energi. Det, altså, nå går veldig mye på fossil, som ikke kan gå på fossil. Og da, det er også derfor jeg ikke klarer å være så kritisk til vindkraft. For selv om vi kanskje ikke har veldig mye behov for det i Norge, for hvis vi oppgraderer vannkraftverkene våre, eller sparer inn energi, det er ganske mye vi kan gjøre, som gjør at vi ikke trenger å bygge ned så mye natur. Men hva med andre deler i verden da? Skal Norge ikke utvikle bedre og bedre vindmøller som vi kan selge? På en måte, det mener jeg, det er muligheten for både arbeidsplasser og industri, og også bidra ut i verden til land som kanskje ikke har de samme forutsetningene. Omstillingsmidler, altså at hvis vi gir, vi gir jo bistand, vi vil kanskje også gi klimaomstillingsstøtte,
Og da ikke at det må ta bort det fra totale bistandsmidlene, men som en egen type støtte kanskje. Mm. Så vi må slutte med fossil energi. Det er kjempeviktig. Spise mindre kjøtt må vi også på en måte. Hvertfall når man ser at altså sånn, hvis man, når man bygger ned regnskog for å ha kyr liksom, og kjøtt og sånn. Mm. Hallo. Mm. Selvfølgelig skal vi ikke bygge ned masse regnskog for å spise masse kjøtt. Det går jo ikke liksom. Eller for å plante soja for å fôre kyllingene, så de skal gå fra så små til så store på 3 uker på en måte. Mm. Det åpenbart skal ikke bygge ned regnskog for sånt. Mm. Så vi må få ned kjøttforbruk. Vi må få ned forbruk generelt. Og jo, rent konkret, for jeg følte det ble veldig flytende, jeg tenkte på det her i forkant av podcasten, så må vi ha den politikken som gjør det mulig for oss å ikke overforbruke også. Ja, og vi snakket jo litt om det i sted, ikke sant? Hva hvis folk har delt på verktøyene sine? Mm. Men også hva hvis det er mulig å reparere dem? Mm. At det er lettere å få til å reparere klær, at det er lettere å få til å gjøre alle de tingene der, at det blir lett tilgjengelig, at ikke, selvfølgelig skal ikke være moms på reparasjoner. Hvorfor skal det bli dyrere? Det går jo ikke. Altså, vi trenger helt konkret politikk som er mulig for oss å få ned forbruk. Og jeg synes ofte det kan være litt vanskelig å snakke om forbruk, fordi jeg føler det blir veldig sånn, nå må vi som individer røre ting, mens vi vet at det er 100 selskaper som står for 70% av utslippene. Så, men vi må snakke om hva vi kan gjøre, på en måte. Fordi samfunnet må endres ganske drastisk hvis vi skal løse klimakrisa, og det kommer til å påvirke livene våre. Det kommer ikke til å gjøres redusert livskvalitet, men det kommer til å gjøres annerledes liv. Gjennom for eksempel at får du hull i buksa, så kanskje du må reparere den i stedet for å kjøpe ny en. Mm. Og da må vi tilrettelegge for den infrastrukturen allerede nå. Sånn at vi både jobber på det liksom, inngripende inn i livet av våre planer, men også på det mer systematiske planet. Og så må norske politikere tørre å ta mer ansvar. Ikke sant? Når vi går inn i klimatoppmøter, er sånn, nå skal vi jobbe for klima, og så kommer vi tilbake og sier, så nå skal vi fortsette med masse olje. Da er det noe som ikke stemmer da. Ja. At vi ikke helt tør å sette i forpliktende mål, at ikke vi ikke tør å være så ambisjøse som det vi bør være. Mm. Ja. Mm. Det er noe dobbelt moral inn der. Det er ikke helt bra. Jeg har ikke alle løsningene. Jeg må håpe at vi fikser det på et eller annet vis. Ja, ja. Og så må vi ta i bruk alle muligheter. Det er en annen ting også. Sånn, ja. I Norge kommer ikke vi til å finne én ny olje, ikke sant? Vi kommer til å finne 1000 nye bein å stå på, og det er bra for økonomien vår, for det er skummelt å være litt av, så avhengig av en inntekt og en bransje. Men det samme gjelder jo klima. Det kommer ikke til å være ett klimatiltak som løser problemet. Mm. Det kommer til å være alle de 1000 millioner klimatiltakene som blir innført, om det er altså karbonfangst og lagring, mer reparasjoner, utfasing av olje, mindre forbruk, mindre energiforbruk, grønn energi, altså sånn, alle vet det, mange bekker små gjør en stor å, da. Ja, veldig. Vi har ikke tid til å vente hvertfall, så vi må bare pushe på med penger og satse på at krysse fingrene for at det ordner seg, fordi vi har ikke noe alternativ. Ja. Og at alle, det er sånn, jeg hadde en episode med Ruben Oddekalv, som er leder i Miljøvernforbundet, og han har bare sånn nevnt det sånn at liksom, ja, sånn, liksom, uansett hva du jobber med, liksom, så bare å gjøre det på en bærekraftig og liksom, klima- og naturvennlig måte. Da, ja, ja, ja. Måte. Om du liksom danser, synger og gjør noe kreativt, eller om du bare jobber i en eller annen butikk, eller liksom, bare hva enn du gjør, liksom, og se hvordan kan det gjøres enda mer bærekraftig. Ja, ja, ja. Det er liksom, alltid rom for å holde på å si klimaoptimalisering. Ja, ja. Altså, uansett, alltid noe. Er det, kunne vi brukt noen andre penner? Altså, sånn. Det er så basic, da. Mm. Og det tenker jeg er den positive individualismen, for den legger ikke ansvaret for løsninger på oss. Mm. Men den sier at vi er likevel en del av løsninger. Mm. Alt vi gjør her kan være en del av løsningen. Ja, det er det. Uten at de skal gå rundt og ha dårlig samvittighet. Fordi igjen, 100 selskaper, 71% av utslippene. Mm. Den statistikken står seg. Mm. Men det er fortsatt 29%. Da. Mm. Og det de 100 selskapene står for, det er på en måte, vi er jo med å forbruke for det, på en måte. True. Og kanskje vi i Norge skal ha et litt annet, en litt annen følelse av ansvar enn det man skal i det globale sør. Og kanskje de med sykt mye penger skal føle veldig mye mer ansvar enn folk med lite penger. Altså sånn, hvis du er avhengig av bilen din for å komme deg til jobb fordi det ikke går buss, så skjønner jeg at det er sykt dritt å få, altså jeg er jo mot bompenger faktisk, så skjønner jeg at det er skikkelig kjipt å få en sånn, nå må du betale, du har allerede lite penger, nå må du betale masse penger hver dag for å kunne dra til jobb, fordi at vi politikerne ikke har bygd ut godt noe kollektivtilbud. Altså, det er snakk om slap in the face da. Mens de som har mest penger, altså sånn, besteforeldrene mine har en hytte, og ganske nærme den hytta,
Og hvem er det der? I hvert fall en av de superrike folka har en hytte på en øy i nærheten. Mm. Og han har årlige fester. Jeg husker ikke hvem det er. Kan være Stein Erik Hagen. Litt irriterende at jeg ikke husker det nå. Mm. Men på de festene, altså sånn, da, det flyr en helikopter, altså. Så jeg tror folk ikke skjønner hvor sykt rike de rikeste er, og hvor sykt mye de forbruker, og hvor lett de kommer seg unna med det på. Mm. Og da må vi være litt strenge. Sånn, jeg er helt for et forbud mot privatfly. Mm. Fordi hvis man kun gjør det dyrere å forurense, så må vi huske at, hvordan er det uttrykket går? Hvis man får en bot for å parkere feil, ikke sant? Så betyr det for de fleste mennesker at jeg kan ikke parkere her, jeg får en bot. For folk med mye penger betyr det her koster det penger å parkere. Mm. Og så får du nok bøter, så får du prikker og så diverse da. Men jeg har ikke lappen, jeg skjønner ikke hvordan lappen funker i det hele tatt. Men liksom, tanken min er at hvis man bare gjør ting dyrere, så betyr det at de som har sykt mye penger, det endrer ikke noe for dem. Nei. Det bare straffer deg for folk som har kanskje ikke så mye penger. Mm. Så jeg tror, tenker, vi må ha en klimapolitikk som også liksom treffer liksom klassemessig, hvem som har muligheten til å ta ansvar. Er du avhengig av bilen din? Du kan ikke slutte å dra på jobben din for klima, på en måte. Mens de rikeste kan helt fint slutte å fly privatfly. Ingen trenger privatfly, på en måte. Heftig. Hvordan tror du vi kan minske polarisering? Ja, jeg kan jo slutte å snakke så mye dritt om de rike, da. Nei, det kommer jeg ikke til å gjøre. Sorry! Jeg tror en av de store problemene i politikken er at det er en sånn hvem vant debatten opplegg. Etter hver ungdomspartilederdebatt og etter voksenpartilederdebatten, ikke sant? Da rulles det jo terningkast for hvem som gjorde det best. Og man får ikke terningkast på hvor nyansert var man. For å si det veldig enkelt, da, det er jo terningkast på hvor tydelig var man, hvor mye respons fra salen fikk man, hvor liksom sassy var man, kanskje ikke. Men du skjønner hva jeg mener, ikke sant? Det er liksom, og det blir en konkurranse. Hvis jeg er i Dagsnytt 18 mot noen, så er det ikke en konkurranse, eller det er ikke en debatt der vi sitter og er sånn, kan ikke du forklare meg standpunktet ditt? Og så lytter jeg, og så svarer jeg, ja, det var interessant. Jeg ser det poenget, jeg tenker kanskje dette. Det har aldri vært en sånn debatt. Om å gjøre, å få inn de beste one-linerne, og liksom vinne. Og da kommer man ingen vei. Også, og jeg skjønner at politikk handler om det, fordi man liksom, man skal ha stemmer og medlemmer og velger og diverse, men det hindrer oss jo også helt enormt. La oss ta klimadebatten. Vi kommer ingen vei hvis det bare skal bli en konkurranse å være uenig, eller rope høyest. Men så blir det en konkurranse i å være uenig og rope høyest. Men noe polarisering vil man jo ha uansett, fordi folk er uenige, på en måte. Altså, det er helt rødt og høyre kommer til å ha ulike syn på rikdom og fattigdom, på en måte. Og det er bare sånn det er. Og jeg synes ikke at jeg skal slutte å si ingen belemmer fattigdom. På samme måte som jeg synes ikke høyre skal slutte å si at, men herregud, de aller rikeste skaper masse jobber. På en måte. For jeg føler noen ganger at når vi prater om polarisering, så ender vi opp med å snakke så mye om polarisering, at vi nærmest ender opp i en situasjon der man skal selvfølgelig moderere seg fra sykt polariserende, kjipe utspill, men man skal jo ikke moderere sine politiske meninger, på en måte, nødvendigvis da. Hvordan får du inn polarisering? Jeg vet ikke, snakk litt mer sammen. Flere snakke-sammen-formater. Det er ikke like spennende og like gøy å se på som en debatt, men jeg tror det er veldig mye bedre. Og så må man liksom se hverandre, og så er man i ekkokammerne sine, og så har du internett, som er et altså kommentarfeltene i seg selv er liksom en egen diskusjon. Men da tror jeg da må vi bare ha liksom nettvett, egentlig. Kurs i hvordan bruker Facebook for du som er 50+. Altså, nei da. Det var sykt kondescending om folk som er 50+. Beklager hvis det er noen lyttere. Nei, jeg tror ikke. Kanskje pappa. Det er veldig hyggelig. Det var så kult. Men ja, det lurer jeg også på. Vet du om det finnes, eller hvor snakker, dette er sånn inne på, ikke et dumt spørsmål. Hvor snakker politikere, eller liksom, hvor skjer de samtalene? For de samtalene må jo skje, håper jeg, ikke sant? At man virkelig prøver å lytte og høre. For jeg så et program på NRK, men det ble lagt ned, tror jeg, det heter sånn Enig. Oi, spennende. Tror jeg, men så skjønner jeg at det fikk sikkert ikke så mange seertall, og så forsvant det. Men det er fortsatt oppe, så det er noen episoder inne på NRK, så jeg. Men ja, men det er jo TV, så det er jo absolutt ikke der man møtes.
tenker jeg. Liksom, har dere sånn, en gang i måneden så møtes alle ungdomspartiene? Vi gjør ikke det, vi burde kanskje gjøre det. Vi møtes jo mest i forbindelse med debatter, da. Eller kanskje det er et sånn felles opplegg, noen inviterer til et møte som vi deltar på og lærer noe, eller at vi har en debatt sammen. Men da er det jo som i en debattformat, da. Det hender jo at ungdomspartilederne blir invitert med på turer. Det har hendt at det er liksom, og så plutselig er man en del samlet. Og da hvis du sitter på buss med noen i 2 timer, så får du prate med dem også om uenigheter. Så de samtalene finner jo et sted, men ikke på den måten de kanskje bør gjøre. Det er ikke sånn systematisk. Ikke systematisk. Jeg tror sånn sett noe av de mest interessante samtalene jeg har hatt, er når jeg går inn i, la oss si det er en panelsamtale, eller kanskje til og med en debatt, men en debatt der det ikke er avgjort hva man mener. Så det er et område der vi har ikke politikk på dette området, som betyr at jeg snakker litt mer ut fra magefølelsen min. Og som regel så skjønner jeg jo at, ok, vi mener kanskje ikke noe om akkurat dette, men vi mener dette i den saken, og dette i den saken, og dette i den saken, så jeg kan liksom regne meg frem til cirka hva vi ville ment hvis vi hadde hatt politikk på tema. Men det at man da, at det er rom for å synse litt mer, det synes jeg er veldig positivt. Og det er at noen sånne gode samtaler er liksom, ja, det synes jeg var et godt innspill her fra Unge Høyre. Eller fra FPU, vet du hva? Det elementet der er jeg enig i, selv om jeg er uenig i det her og det her. Men det er ikke så ofte at det skjer. Man snakker som regel mest med de man er enig i. Ja, ja. Eventuelt, ja. Så det, der er det nok litt å gå på. Og vet du, om du sier voksenpartiene og sånne, sier man voksenpartiet forresten? Eller er det bare partiene? Jeg sier det. Jeg sier voksenpartiene. Ja. Men jeg føler at det var en ungdomsparti og voksenparti. Ja, sant. Rødt er liksom modepartiet vårt, så det er. Ja, det er det. Har ikke noen pappaparti dessverre, men det er ikke fart. Vet du om det finnes noe der? Eller litt det samme, kanskje? Eller? Jeg tror det er litt det samme. Og så ser jeg for meg at man snakker jo sikkert sammen hvis man skal liksom fronte forslag på Stortinget. Altså, det hender jo at liksom, der skjer det nok. Rødt, SV, MDG, Venstre, whatever, foreslår noe sammen på klima- eller rusreform eller noe. Ja, Men da igjen snakker man jo med de man er enige med. Det går ikke til høyre og er sånn, hei, hei, vi skal foreslå et forslag på dette. Vi vet at dere er uenige, men vil dere snakke om det? Det tror jeg ikke skjer. Nei, Så det, nei, det, jeg tror ikke det er en arena som finnes i noen særlig stor grad. I så fall er det de der uformelle samtalene i forbindelse med kanskje andre arrangementer. Ja, men mindre de har det som ikke jeg er invitert til. Shit, FOMO. Ok, kult. Nei, for det, jeg skal jo ha politikere fra voksenpartiene etter hvert her også, så skal jeg huske å spørre om det. Hvem inspirerer deg, og hvorfor? Helt sykt mange folk spør meg. Kult. Så bra. Det er liksom opp til dags. Hvem er innspoen min i dag? Neida. Bestemoren min inspirerer meg. Hun er en kjempetøff dame. Hun flyttet hjemmefra når hun var ung, gikk litt på folkehøyskole, så fikk hun barn, og så fullførte hun videregående, og så studerte hun, og var liksom alenemor. Så, skikkelig sterk dame. Moren min inspirerer meg. Vi har kranglet masse opp igjennom, men jeg tror det er fordi at vi er litt for like. Så ble jeg inspirert av masse politiske inspirasjoner. En ting er det sånn kunstnerpolitisk, som Frida Kahlo. Altså en sterk kvinne med sterke malerier og sterke meninger. Rosa Luxemburg, som var en revolusjonær i liksom, Tyskland på 1920-tallet, som skrev masse flott og bare kjempet på og gønnet på. Altså Marie Sneve, nestleder i Rødt, som opplever at det er en klar og tydelig dame, som samtidig som at hun er liksom en grepa politiker, også er et helt sykt hyggelig menneske. Det er, jeg har mange inspirasjoner og mange idoler, og blir støtt og stadig imponert av folk rundt meg, både de jeg er enige med og de jeg er uenige med. Så det, jeg prøver egentlig å la meg inspirere alle, for jeg tror man har noe å lære av alle mennesker. Jeg tror aldri, sikkert, jeg er Hitler da, men sånn, det skal mye til for at det er et menneske man ikke har noe å lære av, på en måte. Så jeg prøver å la meg inspirere egentlig av alle folk, og alle situasjoner. Og jeg må selv til tider også, hvis jeg synes jeg har gjort en skikkelig god jobb, så tenker jeg, hva? Fy søren, ass. I'm an inspiration. Veldig bra. Det er godt å gjøre. Igjen, selvskryt og sånn, det er ingen dårlig fintigheter. Det er bare kjør på. Men jeg må si det, jeg kan bli bedre på å skryte av de rundt meg. Det er en sånn evig ting. Jeg tror man er lett for å kritisere seg selv, og så lett for å kritisere andre, så jobber jeg med å skryte av meg selv, og så jobber jeg også med å skryte andre, og det er mange folk jeg blir inspirert av, som jeg tror jeg ikke er flink nok til å si til at du inspirerer meg. Ja.
Og der tror jeg ikke bare jeg, men sikkert ganske mange, kan bli bedre på å gi den creden til de rundt oss. Da, fordi, altså, en ting er at negative kommentarer sitter jo i lengre enn positive kommentarer. Men ofte tror jeg vi lar være å si det bra. Ikke sant? Hvis noen har skrevet en tekst jeg er skikkelig uenig i, så skriver jeg kanskje jeg er skikkelig uenig i den teksten fordi det her og der. Hvis noen skriver en tekst jeg er enig i, så kanskje jeg gir en tommel opp. Det er ikke sikkert at jeg skriver, vet du hva? Sykt fint, jeg er helt enig, det er gode poenger. Og blir litt flinkere til å løfte hverandre opp og sånn helt generelt. Enig. Så bra. Det var faktisk hindagen, så for første gang så leste jeg en artikkel, og så synes jeg den var så bra, så da sendte jeg mail til journalisten. Oi. Og sa, du, det var dødsbra. Bare sånn, takk liksom. Sykt fint. Ja, det var liksom sånn, liksom typ Dagbladet eller NRK, eller det var en liksom vanlig avis, liksom, eller sånn. Stor greie. Men tenk, det har så mye å si sikkert for dagen til den journalisten, at oi, wow. Jeg håper det. Shit, ja, men jeg tror det gjør det. Ja. Jeg tror det gjør det. Og det er liksom, det som synes jeg er så sykt viktig å huske på, at man jobber for en bedre verden. Jeg har veldig lett for å tenke at det er det politiske, det er om jeg tar buss, det er hva man, altså at det er veldig sånn politisk handlingsfokusert. Men en del av det å gjøre verden bedre er også på en måte å være hyggelige mennesker da. Altså hvis man gjør arbeidsplassen sin litt koseligere, eller smiler til de som står bak kassa i butikken, altså sånn, alt det er jo også med på å gjøre verden litt bedre. Og det må man huske på, at det er sånn, bare det å være menneske, liksom tillate seg selv å være glad og, og hyggelig med folk rundt seg, ja, det også er en del av helheten da. Enig, nydelig. Og så lurer jeg på, har du noen boktips, eller dokumentartips, eller filmserier? Oi. Et eller annet. Men tenk litt her. Jeg skriver at jeg er kjempedårlig på å lese bøker. Det er sånn, evig nyttårsforsett, lese flere bøker. Og så leser jeg sånn en bok i januar, og så er det sånn, wow, så flink jeg blir til å lese bøker, og så leser jeg kanskje en tilløpig, det er litt flaut. Og så når det kommer til serier, jeg er altså sånn, veldig sånn, de seriene jeg har sett på siden jeg var 14, liksom, de smyer meg litt sånn comfort. Jeg smyer på det. Men jeg har både bøker og serier og dokumentarer å anbefale. Oi, hva heter den? Det er en helt sykt god dokumentar. Så det er en sykt bra dokumentar som jeg ikke husker hva heter i det hele tatt, men som hvis nok sånn kommer i beskrivelsen eller noe, som er skikkelig, skikkelig, skikkelig bra, som tar for seg nyliberalisme og liksom samfunnet vi lever i dag, og hvordan... Nei, jeg tror jeg husker hva den heter. Jeg husker ikke hva den heter ennå. Men i hvert fall en helt utrolig god dokumentar som første gang jeg så den, ble helt satt ut, og den har jeg bare funnet på liksom YouTube, så det er liksom kornete kvalitet, og liksom men innholdet kul helt nydelig liksom. Ok, så den ligger i beskrivelsen. Ja, nydelig. Den bør sjekkes ut. Bøker. Jeg har nylig begynt å lese en bok som heter Streik, skrevet av Jonas Mals, som er, jeg har lest sånn forordet, og det er det, men det er ganske langt forord. Og den er, det jeg leser litt er veldig bra. Og den har jeg veldig lyst til å lese ferdig, det har jeg ikke fått gjort det nå. Men den handler da om på en måte streik, da, men også sånn arbeiderbevegelsens historie, og det er noe jeg synes vi må snakke litt og lære litt mer om, egentlig. For sånn velferdsstaten vi har i Norge, det samfunnet som vi har, det har vi i veldig stor grad bygd opp av arbeiderbevegelse, av fagbevegelse, av folk som har organisert seg, krevd bedre lønn og bedre forhold, men også velferdsstat og sosial utjevning. Altså sånn, det vi på en måte, når man snakker om Norge, man snakker om sånn, yes, det som er så bra med Norge, sånn som velferdsstat, alt det kommer fra arbeiderbevegelsen. Men vi lærer nesten ikke om det på skolen, og man hører for lite om det, til tross for at liksom, LO har 1 million medlemmer, men allikevel så tror jeg liksom arbeiderkamp er ganske fjernt for mange mennesker. Så en bok har jeg tenkt å lese ferdig, og jeg regner med at jeg kommer til å anbefale den også. Når jeg er ferdig med den. Ok. Nei, så er det dokumentaren da. Streik. Mye... Jeg er for dårlig på å ta inn det med meg. Jeg bruker mye tid på å se på Friends og sånne liksom ikke så kloke type serier. Men jeg tenker at det får være lov det også. Ja, det er viktig å chille og koble av og ikke helt innvære på liksom. Så, ja, sykt. Jeg synes også det. Ja, jeg tror det er veldig viktig. Og så til og med der kan man også få inspirasjon ofte. Ja. For så vidt, altså jeg elsker liksom superheltfilmer og sånn, så jeg er sånn, ja, vi skal redde verden, og jeg bare sånn, yes, å, nydelig. Ja, men det er helt enig. Og man må finne inspirasjon der man finner den, og la seg selv slappe av, og det er, men det er faktisk et problem. Jeg har blitt veldig
dårlig på å se på hvertfall en del dokumentarer og fakta sånn etter at jeg ble RU-leder. Ja. Som jeg tror fordi en ting, hvis jeg da kommer hjem fra jobb, og så setter jeg meg i sofaen, vi ser på et eller annet, hvis jeg da skrur på en serie eller mer en film som handler om noe dagsaktuelt, jeg bør jo egentlig se på det fordi det bra for meg å være oppdatert, men da føles det som jobb. Og det er kanskje noe av det som litt trist med å drive med politikk på fulltid, da. At da blir det plutselig, det blir mer jobb. Mm. Og det litt mer jobbfølelsen, litt mer sånn der, ja, nå drar jeg på jobb og gjør det her og der. Mm. Og da, ja, jeg har kjent at noen ganger må jeg jobbe litt ekstra for å kjenne på flammen, på en måte. Og jeg synes dokumentarer sykt spennende, og å lære om verden kjempeinteressant, og det litt trist at jeg noen ganger kjenner at nå har jeg hatt en lang dag, jeg sliten, jeg klarer ikke å se på det akkurat nå. Det synes jeg litt trist, faktisk. Men det, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med. Jeg tror, igjen, derfor jeg jobber også med mindre dårlig samvittighet og alle tingene der, for jeg tror det henger veldig tett sammen. Ja, det kan jeg jo så bare si at jeg kjenner meg veldig igjen i det. At liksom, først når jeg lærte mye om verdensproblemer og klima, dyr, menneskerettigheter og alt sånt, så jeg liksom, altså, en dokumentar hver dag, liksom. Nå skal jeg lære, what? Alt sammen, liksom. Men nå i ettertid, når jeg jobber med det fulltid, jeg merker det skikkelig at det ofte jeg, altså, ja, det blir slitsomt. Ja, det blir det, og så må man jobbe sånn for at ikke det skal være alt man er. Og jeg skjønner veldig, hvis jeg er på, så sitter jeg på byen da, jeg må jobbe ganske hardt med meg selv for å ikke bli den personen som prater om politikk. Ja. Og jeg prøver ikke å gjøre det litt, at jeg har mange venner som også bryr seg om politikk. Mm. Og så plutselig så er det sånn, nå prater jeg om det igjen, ja. Eller sånn, nå er det gøy, og så prater jeg om RU. Eller så et eller annet, og da får man på en måte, man må kunne ta litt pause fra det også, for ellers blir det så sykt liksom alt oppslukende. Sånn jeg har ligget i senga og prøvd å sove og tenkt at, det leser en lenge, det bør jeg skrive, da bør jeg formulere det sånn og sånn og sånn. Sånn kan jeg ikke bare telle sauer? Kan jeg ikke bare få lov til å sove på en måte? Det har vært sykt å ikke drømme om organisasjonen som er leder. Det blir veldig sånn alt oppslukende, det også. Det blir litt mye, ass. Da tror jeg også at noen ganger så føler jeg at jeg jobber mer enn det jeg gjør. Jeg tror også kanskje, men det er bare fordi at jeg tenker på det hele tiden. Men det betyr ikke at jeg gjør mer med det, så jeg prøver å skille litt sånn, når jobber jeg med ting, når er jeg på en måte fri, når slapper jeg av, og det gjør at man blir mer produktiv også. Altså, når jeg jobber mye bedre, 8 timer om dagen, hvis jeg ikke, eller hvis jeg tenker på noe annet, når jeg er ferdig på jobb, på en måte. Og gi meg selv liksom tillatelse til å slappe av og være fri. Men ja. Chill. Det tror jeg sikkert alle som driver med organisasjonslivet kan kjenne på. Alle som jobber med de tingene der, det er jo bare en evig kamp hvordan liksom ha en personlighet i tillegg til å bry seg om. Ja, det er ikke tull engang. Nei. Damn. Har du noen siste tanker eller noe du føler vi ikke har touchet inn på et eller annet? Vi lever i helt sykt spesielle tider da. Og det, jeg tror politikk nå føles viktigere ut enn det du gjorde for 2 år siden. Eller 3 år siden. For først hadde du korona, så krig, og så terror, altså sånn angrep på London, angrep på kvinnerettighet, altså sånn. Politikk nå er noe annet enn det det har vært, og jeg tror vi på en måte kjenner litt at klokka tikker i klimakampen, og ting skjer, og det kan være skummelt, og på en måte demotiverende, og overveldende, kanskje ikke minst. Men vi må ikke glemme alt det som er fint. Det mener jeg helt genuint. Ting er vanskelig, ja, men det er fortsatt fine ting som skjer. Det er fortsatt liksom, om et par måneder er det vår. Mennesker stiller fortsatt opp for hverandre. Man vinner også på det som er fint, og husker at vi kan ikke gjøre noe med alt. Vi kan gjøre noe med noe. Og selv om det vi orker bare er å smile til personen som sitter på kassa, så er det fortsatt, har vi fortsatt gjort noe da. Gjort en annen person sin dag litt bedre. Og vi kan i hvert fall ikke gå rundt og ha dårlig samvittighet. Vi må heller heie på oss selv og heie på det rundt oss når vi tar kampene når vi står opp for det som vi tror på når vi jobber for en litt bedre verden. For alternativet er bare activist burnout. Og hvis alle som vi jobber for en bedre verden får burnout, da får vi ikke en bedre verden. På en måte. Så en god kombinasjon av engasjement og self-care og tillate seg selv og trekke seg litt tilbake så vi kan komme sterkere tilbake igjen. Da. Det tror jeg er løsningen på en del av de utfordringene som vi står i dag. Nydelig. Tusen takk, Alberte. Selv takk.
Chill. Ok, we did it. Nice. Og, tusen takk igjen, Alberte. Tusen takk til alle som har sett på og hørt på. Hvis dere har noen spørsmål eller tilbakemeldinger eller forslag til temaer eller personer å ha på podcasten og sånn, så gjerne gi en lyd. Ja, neste uke så blir det mest sannsynlig Astrid fra AUF som jeg kommer til å lansere da. Ja, men det er bare å følge med, abonnere, subscribe, alt det der for å følge med. Eller bare ikke gjøre det, og så bare følg med uansett. Ok, håper alle sammen har en veldig fin dag. Og ja, jeg gleder meg til å se den dokumentaren du delte, Alberte. Den er nå i beskrivelsen, så til alle som har lyst til å se den, check it out. Og ja, det er vel det. Ønsker alle en kjempefin dag videre, og håper vi ses eller høres igjen. Ha det bra.